Mitt spørsmål går til statsråd Erik Solheim. I Aftenposten 26. april så kunne vi lese om den eneste vindmøllen på Hardangervidda, som står på Heinseter, som nå må rives etter 11 år. Effekten av møllen er at turisthytten har spart 10 000 liter diesel i året, og veldig mye transport av diesel med beltebil gjennom sårbart terreng. Drifterne på Heinseter ba om møte med miljøvernministeren eller statssekretæren 4. februar. Forespørselen er fortsatt til vurdering i departementet 3 måneder senere. Miljøverndepartementet sa ja til forsøksdrift i 10 år. Forsøket var vellykket. Nasjonen kaller i dag dette avslaget for at det fremstår som Molbo-historier om miljøbyråkratiets utrettelige virke for å presse gjennom sitt spesielle syn på vern av norsk natur. Jeg vil ikke kalle det Molbo-politikk, det ville være uparlamentarisk, men SV-politikk er fullt ut dekkende, sett fra mitt ståsted. Men spørsmålet til statsråden er jo hvorfor ikke Miljøverndepartementet vil forlenge tillatelsen til å drive miljøvennlig på Hardangervidda. Er det for å drive med denne typen byråkratisk flisespikkeri at Direktoratet for naturforvaltning har fått økt antall ansatte med 35% siden 2005? Statsråd Erik Solheim. Jeg er glad for at Nikolai Astrup tar opp noen spørsmål, så jeg får anledning til å besvare det og komme med noen refleksjoner. Jeg er enig i at det har tatt helt urimelig lang tid å besvare det spørsmålet, og det skyldes feil i Miljøverndepartementet, som jeg bare overfor Heinseter også her vil si at det er ikke slik vi skal arbeide. Jeg ble ikke oppmerksom selv på denne saken før for veldig kort tid siden, og skal ta tak i den og se om det finnes en løsning på den. Det som har vært framført altså media har jo gitt en framstilling av den, som også alltid hyggelig når Høyre bruker nasjonen som sannhetsvitne. Da er det nye positive allianser i norsk politikk. Men la det være. Det som framholdes av de som er kritiske til denne vindmøllen, er at den har ikke på noen som helst måte levd opp til forventningen. Den har altså bare, ifølge de opplysninger jeg har fått, bare levert en ørliten del av den strømmen som det var, slik at man også i realiteten har fått både vindmølle og nær den samme bruk av fossile brensler som før. Men framfor å stå og spekulere over det, jeg skal ta tak i det, og vi skal komme frem til en beslutning i løpet av nær fremtid, og jeg skal selvfølgelig også med glede møte disse folkene som er opptatt av saken. Ja, presidenten oppfattet ikke at det var representantens ønske å få konkret saksbehandling her, men at det var mer prinsipielle rundt spørsmål som var viktige, og dermed så kan det jo være behov for oppfølgingsspørsmål likevel, og det får representanten Astrup anledning til. Ja, takk for det, president. Hvis det er gjort feil i Miljøverndepartementet, så burde man kanskje da vurdere å ansette noen flere. Det er jo slik man løser de fleste problemer under statsrådens ledelse, ser det ut til. Og det er jo ingen tvil om at miljøbyråkratiet har est ut under denne regjeringen, samtidig som vi ser stadig flere av denne typen avgjørelser som fremstår som uforståelige for folk der ute. Og spørsmålet til statsråden kunne jo da være om han ser at denne typen byråkratisk flisespikkeri, at han er enig i at det kan undergrave tilliten til naturvernpolitikken som føres av regjeringen. Og så, for å gå til den konkrete saken, så synes jeg det er spesielt at statsråden da sier at 10 000 liter spart diesel i året ikke skulle utgjøre noen forskjell. Og det virker på meg som dette er helt klart en liten sak, men at her bør statsråden, selv om han ikke skal saksbehandle den i denne sal, også kunne gi et klart signal om at dette skal ryddes opp i, og at denne møllen må få lov å stå der den står. Statsråd Solheim. Til saken så følger jeg alltid det prinsippet å først sette meg inn i saken, for så å komme med konklusjon, og det skal jeg gjøre i denne saken, men det skal gis et raskt svar på den, og også eventuelt i brevsform til representantene på annen måte bli orientert Stortinget hvis det er ønskelig i tillegg til media.
så har det vært en bevisst politikk, og det er jo åpenbart noe hvor Høyre da skiller seg fra det rødgrønne. Det har vært en bevisst politikk å bygge ut miljøforvaltningen i Norge, fordi man trenger miljøforvaltningen som en sterk motkraft til veldig mange andre særinteressegrupper, sterke økonomiske maktsentre, men også med all respekt i forhold til andre departementer som er satt til å ivareta andre interesser. Og det at Høyre kritiserer det, sier jo noe om den stadig økende avstanden det dessverre blir mellom Høyre og de partiene i denne sal som er genuint opptatt av miljøpolitikk, for du får ikke gjort grundig miljøforvaltning og bygd opp en kraftig miljøforvaltning uten mennesker. Så er det et problem i miljøforvaltningen som i all annen forvaltning å sørge for at det blir styring i stort og ikke flisespikkeri i smått. En rekke tilfeller har jeg forsøkt å gripe inn for å hindre det, og det er et klare signal jeg gir hver dag til alle. Vi skal ikke ha småkontroll, men vi skal ha kontroll i det store.